Jeg er jo ikke forberedt, sa hun. Det var høst. Det meste begynner da. Ranselen var nesten større enn henne. Bagasjen bar sine barn gjennom porten, som for noen var vid og bred, mens den for andre var et nåløye. Jeg lurte på hvor hun hadde lært det ordet, forberedt. Det var for tidlig. Det var for tungt. Det burde komme senere, når man omsider ser seg tilbake, og selv ikke da kan man være forberedt på hva man får se. Uansett hvor mye du pugger, vil det alltid være et hull i pensum. Livet. Jeg er jo ikke forberedt, gjentok hun. Og jeg, den gamle, sa ikke jeg heller.